Bra. Er du klar, Sandra? Ja. Er du klar, Chris? Jeg er klar. Ok. Opp på scenen med dere! Lykke til, da! Er dere klare, Bodø? For de har foreløpig null streams med Bodø-låta si, men her er de. Chris Holsten og Sandra Lyng med Bodø-låt! Er du klar, Sandra? Ja. Ok. Må begynne å synge med når dere begynner å catche teksten, da. Ok, deilig! Aspira stadion, VGTV og radio. I dag er Bodø i sentrum. Sommeren står tilbake i år. 19. juli, det er våre start. Bodø er bygd for deg og meg. Bli med til parken, jeg vil danse med deg. Baby, jeg danser med deg. Nordlyset baler i vår vei. Ja, Bodø er langt for deg og meg. Bli med til parken, jeg vil danse med deg. Baby, jeg danser med deg. Jeg danser med deg, Jeg er så hekta på Bodø by. Ja, vi står i en sommersky. Jeg skulle ønske vi kunne bli. Jeg er så hekta på Bodø. Om ring av fjord og fjell. Ja, dette er vår beste engel. Klapp i takt og si som Aldan Sivert kjenn. Jeg er så hekta i Bodø, Yeah!